I Hedmark Oppland finner du selvsagt ditt apotek, som for eksempel på Valdrestunet kjøpesenter, hvor ditt apotek Bagn ligger. I Gausdal, her finner du ditt apotek. Og i Prøysenrike på Rudshøgda, her finner du ditt apotek. Og på Storhamar senter i Hamar, her ditt apotek. Og i Epagården i Kongsvinger finner du også ditt apotek. Så fra alle oss i ditt apotek i Hedmark Oppland, en riktig god sommer og velkommen innom.